Snakk med meg. Er det et problem? Om det er et problem? Ja. Kommer det vært et problem? Vil dere skal ha et problem? Hallo. Skal vi si det er et problem? Det er det du snakker om. Jeg tror det. Men bare på fridagene mine. Ja. Er du sikker på det? Det du vil snakke om? God øl. Må du snakke om det? God øl. Vær så god! Fikk de deg? Hva er det bra, eller? Jeg får bare en liten tur og putter en arsen, liksom. Gå og legg deg! Du, gå og legg deg! Det var ikke godt av dette! What the? Nei! Still succeed because the word success has two C's and no A's. Du vet, nå har du blitt så gammel at du må sperre opp øynene for å klare å åpne kjeften nok. Da segger du bra i trynet. Hva som gjør? Nei! Sørlig! Prøv å hente post på en gang, så drar jeg dere rett ut på nasen på trynet der i bordplankene, og helvede skal faen ikke ha noe sultetøy.